Ok, så det en utvisning på... Ja, får han for den nummer to der også, tror du? Gjerdeskog. Så det... Hvorfor skal det inn morsomt ut på her også? Der... Han fikk en ordentlig vinge der. Sondre Grønli, den kjente han. Så det skikkelig kalabalik ut på her. Nå det bare å få opp døra. Han ligger rett ut, stjernespilleren. Det kan bli ty matcher for frispilleren. Balka har vel vært utestengt tidligere i år også, hvis ikke jeg husker helt feil. Ja, han velger å slenge handskene på en 0-5 gutt der, og det er klart man er med på samme regel, men slenger handskene. Ja, det må jo få ut på noe som kan få gutt. Ja, han skal ha det for at han sto opp i hvert fall og ikke trakk seg. Ja, stort av Hampus Gustafsson å hjelpe. Jeg tror han fikk seg inn på nesa i hvert fall. Han holder seg for nesa, han er oppe og går. Det er godt, er det. Han klarer å gå av isen selv. Skal vi se her nå. Utvisning situasjonen i hørnet først, hva som hender. Ja, var det utvisning? Okay, ja, så ser jeg ikke hva som hender videre, men... Det är i hvert fall ingen utvisning med tacklingen där, och sen vet jag inte vad som hände på slagsmålet där, för det sker så långt utanför bilden. Vi sitter och ser ner. Där. Ja, han har slängt handsken också. Ja. Den ser man ju inte ofta nu. Och det är naturligtvis en hyfsad avstängning. Ska vi se, Jörgen. Han kommer igen. Han er vel at han er på vei ned, og så slår han en gang til. Det er det som bildet viser, tror jeg. Han får nummer to der også.